Men Jonas, skal vi ikke være på møte nå? Jo, men du skjønner, altså, nå sitter jeg på Salangen Nyheters hjemmeside og leser om fart og glede I Bardu. Gresset vokser og vokser, hestehovene blomster og jula varer året rundt. Det tøft. Det tøft. Donald Trump, USAs president. Og han, Donald Trump, Og hvis man ikke har nyheter fra små steder, så går geografien I oppløsning. Det Salangen News.